Det var en gang for lenge siden, bodde der til jenta som heter Hanna. En dag spurte hun med duken hennes, så tenkte hun frem til en dag at hun ville ta sitt eget barn. Som årene gikk, vokste Hanna opp til å bli en vakker ung dame, og hadde en fantastisk mann som heter Elkanna. Elkanna elsker Hanna veldig mye, og Hanna er veldig stil mot henne. Hanna og Elkanna stod i bugur og valgte Jesus alltid. Sammen ble de ba om å bli besøkt med et barn, men ettersom årene har gått, har Hannas drøm ikke gått på oppfyllelse. Hun har ikke en baby av sin egen. Hennes navn er særlig de unge mødre ble uvillig og gjorde tål av henne. Ofte grøt hun mye i dypsmelte. Hun lengtet etter et barn, men det skjedde aldri. Hvert år gjorde Hanna og hennes ektemann en reise til et sted som heter Shiloh. Der jobber de i tempelet. Og dette året Hanna har et spesielt sak å be for Herren. Hun ba og tenkte om at Gud måtte besøke henne med et barn. Hun lovet at hvis Gud ville gi ham en baby, ville hun realisere Guds kjensle på Herren. Ikke lenge etter svarte Gud hennes bønn. Hanna hadde en baby. Hun var veldig glad for at Gud hadde gitt hennes ønske. Babyen navn var Samuel. Og Samuel var en kjærlighet. Akkurat som Herren hadde lovet. Der stod Kristi inne, var på Samuel. Og en natt som Samuel og Kristine lå og sov, hørte Samuel en liten barns stemme. Samuel våknet opp og gikk til presten Eli. Kristine fortalte Samuel at det var ikke han. Samuel lå og sov tilbake. Andre gang hørte samme stemme igjen. Han våknet opp og sa i måneden jeg spør Kristine og Ille fortalte han. Samuel, det var ikke meg. Gå og sov igjen. Kristine la merke til at det var noe rart skjer. Da på tredje gang hørte samme stemme igjen. Han gikk til presten Eli, og Eli fortalte ham, det var ikke meg, gå og sov igjen. Men hvis du hørte stemme igjen, må du bøye din arm og si, Herre, her er jeg, si til ditt kjære. Dette Samuel hørte en fantastisk stemme igjen, og de øyeblikket, han bøye din arm og snakke med Gud. Si Gud hvor din kjenne hører. Samuel senere ble en Guds profet, og Samuel gir seg ut på det beste av livet. Barn, det var en historie. Jesus kaller på deg og på meg på hans kjensle, selv om vi er på ung sin misjon. Og bare ung kjenne ingen grenser på sin misjon. Akkurat det som vi vil sammen, som vi lytte til Guds kall. Måtte dere alle lytte til Jesus, og ikke minst til deres mamma og pappa. Takk for i dag. Mata ginting na. Sige na. Ano ba lang mata ito?